Ja, nå står vi her med Fusa videregående skole. Jeg er Jon Vidar, dette er Sverre, sammen blir vi. Jon Vidar og Sverre. Ja, men nå går vi og ser. Så dere ser så har vi TV-monitorer med informasjon rundt om på skolen. Det står en TV-monitor her. Og vi har en her. Men ikke her! Hvorfor den egentlig? Jeg vet ikke. Hadde egentlig vært perfekt med en TV-monitor. Ja. Ja. Ok, da står jeg med Glasdover West. West, West, y'all! Ja. Studiespesialiserende med formgivning, da, sier linje om. Skal vi gå inn da? Ja, da stikker vi inn og ser på studiespesialiserende med formgivning. Ja, da går vi inn til de. Ja, da går vi inn. Siste ord, meg går inn. Ja, inn. Ja, da stikker vi. Inn. Inn. Ja, rett kostyme har jeg faktisk lagd. Helt kjøpt. Nå skal vi på kunstutstilling i Bergen. Det er jo noen gutter da, men det er jo flest jenter. Det er ikke noe negativt i dag. Nei, nei, Sverre, Sverre. Vi har vanndispenser. Her kan du da trykke på knappene for å få vatten. Nei, takk! Oi, her. Vanndispenser. Jeg er dyktig. Kan du bare tørke opp der igjen? Ja. Kutt. Ja, vanndispenser er kjempepopulært etter gymtimen. Her på Fusa videregående spiller vi en billiard. Jeg er her på helse- og sosial klasserommet og slapper litt av. Det er jeg også. Og nå skal vi se hva de gjør på helse- og sosial. Jeg skal måle blodsukker på matte. Går det bra med din matte? Uff da. Er det vondt? Nei. Litt. Det er jo et stikk, men... Jeg heter Steffe. Nå skal vi måle blodtrykket ditt. Gjør det vondt? Nei, men da kommer et lite press rundt her, for nå skal jeg blåse opp her. Skillet kjellet kjellet Du har et flott blodtrykk. Skillet kjellet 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 Ja, nå er det altså matfri minutt, så nå skal vi gå i kantinen og se om det er noe liv der. La oss gå. Her er da altså hovedinngangen. Hovedinngangen! Hva sa ikke hovedinngangen? Bare en gutte. Hovedinngang? Ja, ok. Nå! Hovedinngang! Røykfri zone. Røykfri zone! Ja, her kan vi faktisk lese hva som er på menyen i kantino. Du må jo kunne lese, da. Ja, det er til og med for to dager siden. Åh! Dette er livet, vet du. Livet er herligt. Vi sitter her i kantino med Anders. Yes. Og, Hva har du på skjebo i dag, Anders? Jeg har kvitost. Kvitost på skjebo, si. Han har kvitost på skjebo. Ok, dette da. Dette er te. Og hva type te da? Det er forest fruit. Det var jækla god skjeva du hadde. Ja. Men jeg hadde ikke smør på denne gangen, men... Nei. Da takker vi for oss fra kantinen nå, og så setter vi over til kjøkken. Eller kokkelinja. Kokkelinja. Kokkelinja.
kjøkken, kokklinje og servitør. Jeg lager med mat i dag. Det er kakao. Det er kakao. Ja, jeg står her med Sløye Silje. Og jeg står da med Tommy Torsk. Og vennene deres, de er ute på anlegg og sløye fisk og torske torsk. Hva er det du snakker om? Taff marin. Hei du, kameramann. Kom inn her. Dette må du bare se. Her har du noen sånne fancy greier. Så du bare setter deg oppå her. Du kan kanskje vise hvordan du bruker den. Ikke? Så gjør det noe sånn. Jeg tror vi har sånn hjemme, skjønner du. Se her. Så fungerer det ikke for oss hjemme. Nei. Her er en annen vanndispenser. Hva faen, nå kommer jeg med. Dette er sånn foringssystem. Det kom en sånn såpevannlig. Nå, du sier bare sånne pene ord. Du banner aldri mer igjen. Ok, dette her er et grupperom. Her har vi ikke lov til å filme folk. De liker det i hvert fall ikke. Vi har ikke spurt om lov, og dette kommer til å være sjukt. Kom, kom. 1, 2, 3. Jeg tror de så oss. Kom an, vi stikker. Ok, nå er vi her på rommet Ulvasmå igjen. Nå skal vi gjøre det samme her. Dette blir dritbra. Nei, kom litt nærmere. 1, 2, 3. Kom an! Fyll! Nei, det er ikke noe der. Jeg skjønner noe. Skru kamera. Kom an, Sverre. Kom an! Faen! I'm the king of the world! Woo! Ja, nå er vi her ute i naturen. Apropos natur. Nå skal vi til naturbruk. Ah, jeg fikk skit på i boksen. Nå får vi sette opp en lavbo og grille noen pølse. Jeg er festen av den. Pølse er det. Det er pølsefest. Pølsefest. Du går til pølse. Nå får den litt kalsium. Jeg tror det er kalsium. Ja, nesten. Har vi hotdogs da? Hvor tøper dere smaksmålås da? Det får vi pølse i. Det får vi pølse. I hesten altså. Jeg eter ikke pølse til bakken. Det er for at pølse eter en pølsefest! Ja, det var en jækla fin lavå når vi grillet pølse. Og da tar jeg igjen oss en selvfølgelig, Arthur. Takk for oss. Jeg har mange venner, da. Han karen her, han har nettopp kommet ut fra grupperommet til Kjetil. Han har nettopp fått tilbake en matteprøven, så... Hva er det du har fått? Fikk 5 minus. Han fikk 5 minus. 5 minus. Veldig bra, veldig bra. Jeg er stolt av deg, kom an. Fortsett sånn. Det er bra skole. Bra skolegang, bra elev. Hva fikk du da? Sterk 6-er. Ja. Det blir bare bedre og bedre. Vet du hva, jeg er skikkelig imponert. Applaus. Ja. Ok, film. Vi kan bare snakke om dette senere, jeg og du. Hei. Hva er linjen du er på? Taff går jeg på. Vet du hvor de andre tafferen er? Det er ute på Frankmoen. Ah, ok. De andre tafferen er ute på Frankmoen, og stikk meg ut på Frankmoen. Kom an! Kom an!
Jeg står her med Thomas. Mange kaller han for Spirrvippen. Det er fordi han ikke greier å sitte i ro. Han er så... han har rett og slett mer i rumpa, sier det. Jeg sender ingen, men ok. Du går på skiskyting, sant? Ja. Nice! Sverre sa til meg for noen dager siden at hvis han hadde vært homofil, så hadde han faktisk vært forelsket i Thomas Netland. Du ser jo da. På denne skolen nå har vi også et bibliotek, og derfor kan vi jo lese. Og vi er veldig glad i å lese da. Det som er så fint med FUS og videregående, det er at tannlegekontoret er i samme bygning som skolen. Så... Åja, nå sitter jeg her og gjør lekse. Åja, nå sitter jeg her i tannlegestolen. Det var kjapt. Tipp hvor vi skal nå da. Tipp! Kom an da. Det er jo ikke galt med maskiner.